Northug er morsom. Ja, du har sikkert sett meg på noe grillarrangement tidligere. Det er jo derfor jeg har fått titelen License to Grill. Det er jo vanskeligere det enn å bli verdensmester på ski. Northug er morsom. Bare pass på så du ikke får ketchup på skjorta der da. Den så fint ut. Northug er morsom. Greit, da tar jeg opp den, og så blir det en pølseselfie. Northug er morsom. Det var den som blir forelsket i meg etter å ha smakt den biffen der. Northug er morsom. Den pølsa der, den klarer ikke mannen din å grille. Det kan jeg garantere. Northug er morsom. Må ikke snakke med mat i munnen. Det er uhøflig på deg. Northug er morsom.